God tirsdag. Nå klokka 17:15 på ettermiddagen. Jeg kom nettopp hjem fra Oslo. I dag har vært en veldig bra og litt stressende dag. Fordi jeg var først i Oslo og hadde møte med det hemmelige prosjektet mitt som lanseres om, altså, alt for nærme. Og jeg kommer selvfølgelig til å fortelle dere mer etter hvert når det nærmer seg. Men akkurat nå så må jeg holde det hemmelig litt til. Jeg hentet noen pakker jeg har fått. Jeg er så sinnssykt sliten akkurat nå, fordi nå er jeg stresset frem og tilbake. Jeg har kjørt fra Oslo, og jeg kjørte... Ja, faen, jeg greier ikke å prate engang, så sliten er jeg. Vent litt. Jeg kjørte til Oslo klokka 11 til morgenen i dag. Var på møte fra klokka 1 til 2-3. Så kjørte jeg til Max, eller 4Ride. Garasjen hans, der hvor han lager alle sine kule klær og leverte Air Force-skoene mine og en bukse, og så pratet vi litt om noe spennende som skjer. Nå skal jeg lage meg litt pasta og pesto. Jeg har ikke spist inn frokost, jeg har ikke hatt tid. Og så må jeg filme video i kveld. Og jeg er litt stressa fordi jeg har ikke fått ut noen video enda. Og ja, jeg la ut video for 2 dager siden, men når jeg ikke har noe klart enda, så begynner jeg å stresse veldig. Til dere som ikke har merket til det, så la ikke jeg ut en dritt på 17. mai, eller jeg har ikke filmet 17. mai. Og det var bare fordi at det var kaos. Jeg var så stresset fordi at det var planer, og jeg ville fullføre de planene akkurat sånn som jeg hadde planlagt i hodet mitt. Derfor ble det sånn, og det var ekstremt koselig, så det er gøy. Nei, nå skal jeg bare få laget meg mat, og så slappe av litt, og så må jeg få redigert og filmet i kveld. Så dette blir en jobbdag, men i går, mandag, jeg var så fyllesyk, psykisk fyllesyk. Det var bare helt jævlig, jeg har ikke drukket på... Hva da? Hvor mange måneder? Jeg vet ikke. Jeg drakk vin én gang i korona. Det er det. Så jeg kjente litt på det. Jeg kjenner fortsatt litt på det, men det går bedre nå. Så jeg tenker jeg bare vlogger litt mer når jeg har fått ro av meg litt. For nå kommer jeg seriøst rett inn døra. For jeg har vært i Oslo, og jeg kjørte inn fordi jeg tør ikke helt å ta tog enda på grunn av astmaen og sånt. Det var det. Så nå har klokka blitt 8:30 på kvelden, og jeg har ikke fått trent i dag, så jeg skal gjøre det. Jeg vet at mange gir faen i å se på det her, men det driter jeg. Så dere som vil, dere får se på. Så i dag så har jeg 2 videoer. En abs and butt og en line app. But they never really understand me. I need a comment like I need a granny. She likes the flow of the designer panties. Yeah, we eating plenty, check the pantry. From the sound waves to the rebel lines. From the tattered bridges to expensive dishes. Now we eating ends with these new beginnings. Yet to sign a major for the bank roll. But thank the Lord that it dies at penitentiary. Nice guy, but my inside is empty. Mighty flossy with a bird's eye. Scribble gems to keep my pockets lined. Till I get arthritis, switch my heart is icy. Walking past the bouncer like I knew somebody. Acrylic telling cloudy or the poison ivy. If I'm looking stronger when a coast sign me, I don't even like me. No, I'm staring in the mirror in different rules, this nigga. Me the realest, the shy, but timid, the riddles were fingers, they simple minded. Find a prototype, I'm taking it. From the ground, I'll be paving it. Hella boastful when I'm ventilating. Too much on my face, then they take a shit, yeah. New sounds, I make a facelift. I'm in a new town, I make the waves splish. New talent, we accruing balance. Where I run the game until my shoe is calloused. On a loose gravel, keep the flame lit. I relay the message, nobody better. I'm bringing them careless, I want it forever, but I want whatever. Cause these days, I've been doing things my way. All of my veins. Bitch, I got it made. Yeah, things been going my way. Yeah. Hope the feeling don't fade. Yeah, dream money, anything. Ain't no telling where I live. Probably someone that waves. Things been going my way. En video igjen, så jeg er ferdig for i dag. Happy onsdag! I går så fikk jeg en pakke som jeg har bestilt fra Amazon eller Wish eller Iron Fakinel. Det er i hvert fall enda min litt light. Hvis dere ikke vet det, så har jeg nok. Jeg har en over senga, og den er liksom bare en stripe, så jeg lurer på om de har funket bedre. For da bytter jeg den ut, og så setter jeg heller den med den stripa på badet eller noe. Det har faktisk vært jævlig fett, hvorfor jeg ikke det? Jeg føler meg en sånn, jeg vet ikke hvor lang den er. Så har jeg en sånn her, så jeg tenkte vi skulle på... Prøv det her i dag. Jeg elsker jo å ha masse LED lights, vet du. Spesielt lilla. Her er det noe greier. Magic Home. Så først så må jeg bare sjekke om den her funker. Hvis ikke den funker, så er det jævlig trist. Da
Jeg vil knytte at jeg sitter og henger den opp hvis ikke den funker. Yes, sir. Nei, fitta. Den funker i hvert fall. Den fungerer i hvert fall, så det var jo positivt. Så da tenker jeg at vi henger den opp. Det var jo positivt. Det var veldig positivt for meg. Jeg har prøvd å bestille det her før, og det funket ikke på en side sånn. Into my room. Så det jeg har tenkt er det at jeg kunne hengt det rundt sånn. Jeg vet egentlig ikke helt jeg. Helvete, den sitter fast da. Nei! Jævla dritt! Den... Nei! Den dro av veggen min! Fuck deg. Fuck deg, Ikea. Hvorfor skal du sitte så jævlig godt? Sånn ja. Av rolig. Ok, så jeg tror jeg har funnet en løsning på hvor jeg kan ha den fra Ikea. Det ser jo kanskje ikke best ut, men tenkte jeg, det kan jo være litt kult å ha det på badet her. Da ser det sånn ut når lyset er av. This bathroom, though. Så, ja. Ja, jeg vet da faen, ja. Jeg vet ikke om det her blir kult eller teit, men jeg tenkte at jeg må jo ha det et sted, og den syns ikke så godt her oppe. Så hvis jeg skrur den av, så er det liksom ikke sånn at den kommer til å være i veien, ikke sant? Så den har jeg der, og så får det bare være litt for jævlig her. Så da henger vi det opp på rommet mitt. TikTok bathroom! Hvordan det her ser ut. Jeg er elendig. Det jeg skulle gjort, er at jeg skulle putte det på senga her. I stedet så lagde jeg et helvetes stygge greie på... Altså, det her ser jo ikke bra ut. Det ser jo ikke litt bra ut engang. Og hvorfor tok jeg det ikke bare rundt her i stedet for? Rundt her, liksom. Åh, nei. Nå ødela jeg alt. Og jeg tør ikke å ta fra den der fra hverandre nå, ass. Så jeg fikk flyttet det, sånn at det ble hengende her. Jeg er jo kjempe lav, så jeg rekker jo ikke opp der, så det var jo et elendig forsøk på å stå på masse stoler, og det ser helt skjevt ut, men sånn får det bare være. Så ser det sånn her ut. Jeg gleder meg til å få boden min, sånn at legge sånt i boden og bare ha clean space. Men siden det er LED-lys på TV-en, så tenker jeg trenger ikke noe her, og jeg sliter med å sovne også når det er masse lys i trynet mitt, så jeg tror det her blir bra, ja. Eller ikke. Fuck deg. Nå ble jeg klatret opp der, men jeg tror ikke jeg kommer opp. Nå ble jeg akkurat... Oi. Nå har jeg akkurat tatt dagens økt. Herregud for... Nå har jeg tatt dagens økt. Jeg er nå på dag... Jeg er på dag 10, eller nå er jeg ferdig med dag 10 av rumpeprogrammet. Rumpe- og mageprogrammet. Og update... Jeg vet egentlig ikke helt. Jeg føler liksom at rumpa mi har blitt litt fastere allerede. Jeg vil ikke si den har blitt så mye større, men den føles fastere. Jeg vet at disse her programmene hjelper, for jeg kjenner det svir som faen jeg gjør dem. Men samtidig så blir det enklere og enklere på hver gang. Jeg må nok øke med resistance band, men jeg vet ikke helt hva jeg vil si om rumpa mi. Jeg vet ikke. Den er fortsatt flat, men jeg føler at den kanskje har... fått den litt mer sånn, den har blitt litt finere her oppe. At den liksom, at jeg kanskje kan stramme den litt, og så... Ja, vi får se hvordan det går med rumpa mi, men jeg er veldig fornøyd med de øktene her, for de er veldig, de er tunge, så ikke undervurder Chloe Ting, for hun er syk i huet. Nå er i hvert fall klokka snart 2:30. Jeg skal møte Simen og Milda etterpå. Vi skal spise is på bryggeren og sånt, tror jeg. Jeg vet ikke helt når det er, men... Ja, så nå skal jeg bare dusje, og så finne ut hva jeg skal ha på meg i dag. Så, ja. Lørdag. Klokka er 2. Vlogga nesten ikke noe i går. Eller jeg vlogga egentlig ikke noe i går. Fordi da var jeg i Oslo, og det skjedde så mye, og det var innspilling, og når ikke jeg var på innspilling, så redigerte jeg, så ble det liksom ikke noe vlogging. Og så
er det så sykt rart at jeg var i Oslo igjen, på Splay. Hvertfall, nå tenkte jeg å gjøre dagens treningsøkt. Jeg fikk jo ikke gjort noe trening i går, så jeg må ta den i dag, for at jeg hadde ikke tid i går. Så i dag så er det, jeg får se på den rumpe-mage-challengen. Så i dag så er det round your hips. Ja, jeg kan vise det. Så i dag så er det disse. Jeg er på dag 12. Egentlig dag 13, men siden jeg ikke gjorde det i går, så er jeg på dag 12. Så det er den, to ganger, og så er det den. Så jeg har gjort begge de to før, så jeg vet hvordan de fungerer. Og jeg tenkte at jeg skal filme nå også. Bare fordi at den vloggen her er helt katastrofe, så jeg må liksom bare... Jeg må ha noen filmer. Og jeg vet at mange ikke liker, eller jeg vet at det er mange som gir faen i trening, men da er det bare å spole over. Det går fint an å spole over hvis ikke du vil se den delen av vloggen. Sånn, så da er jeg klar, så da bare speeder jeg opp, så tenker jeg at dere bare får se på egentlig. Jeg må lukke opp vinduet først, for dette kommer til å bli varmt. I belong to you. Do just what you want. Missing someone.